Hjertelig velkommen til Boligbobla TV, denne gang med boligprisstatistikken for juni. Det fortsatt frisk vekst i boligprisene, spør vi, for fra januar til mai har det vært en råsterk økning i boligprisene. Og så langt i år har boligprisene steget med hele 8,2%, flere prosentpoeng over vår prognose for 2024. Dessuten har det vært en sterk utvikling i sesongjusterte prisene og svært mange salg i brukt boligmarkedet. Blir det fortsatt en frisk utvikling i boligprisene i juni, spør vi, og fortsetter den store volumveksten i markedet. Vi oppsummerer status i boligmarkedet for første halvår og lodder stemningen før og etter slipp av Eiendom Norges boligprisstatistikk for juni, og med meg har jeg noen strålende gjester. Morten Mosvold Jørgensen, eiendomsinfluencer, må jeg si, hele Norges eiendomsinfluencer, må jeg introdusere deg som. Jo, takk for det. Hjertelig velkommen til deg. Det er dine ord. Takk, takk. Ja, ja. Og så har vi jo da hele Norges ærligste eiendomsmegler, Vemund Torkelsen. Hjertelig velkommen til deg. Det er dine og mine ord. Ja, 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 altså. Det er jo legendarisk historie da, at du Absolutt. Fant mange hundre tusen kroner i peisen i en leilighet du kjøpte. Det er sikkert og visst, ja. Det er jo nesten så vi må ta historien igjen. For de som ikke husker det, for det var jo 2017 eller noe sånt, var det ikke det? Ja. Jo, tida går fort. Ja. Nei, jeg kan jo ta den veldig raskt, men det var jo det at jeg kjøpte meg en leilighet som skulle totalrenoveres. Jeg hadde strukket strikket langt, som de fleste gjør i boligmarkedet i Oslo. Og så når jeg begynte å rive, så fant jeg da ca. 330 000 i cash, gjemt i peisen. De fleste ville kanskje tatt det selv, men altså... Ja, jeg får noe stå med et opppussingsobjekt, og dette vet jo Morten som har pusset opp noen boliger, at... Det blir stygt. Ja, ikke sant? Det kan bli stygt, så kan det være godt med noen ekstra kroner, men den leiligheten var donert til kreftforeninger, så da leverte jeg pengene dit. Mm. Og da gikk det jo viralt, både i Norge og også ute i verden. Ja, det var jo globalt også, altså. Ja, ja. Jeg ble invitert over på sånne TV-show i USA og fullrulle. Jeg trodde det var tull, da. Så jeg... Du stilte ikke? Jeg stilte ikke. Jeg skjønte først etter at det var seriøst, ja. Men de ringte fra Italia, Tyrkia, Sverige og England. Og... Ja, det er jo helt utrolig. Så det finnes en artikkel i Daily Mail av The Realest Real Estate Broker in the World. Så det er ikke bare i Norge, altså. Du er herostatisk berømt. Det er globalt. Det er globalt. For å være verdens ærligste eiendomsmiljø. Ja, det er fantastisk. Det er fantastisk. Men vi må jo begynne litt da med markedet. Altså, du er jo boligmarkedet hver eneste dag. Altså, ja. Hvis vi... Før junitallene da, hva er din feel på hvor det går? Nå snakker jeg hovedsakelig for Oslo da, det er jo der jeg jobber, men vi er jo en landsdekkende kjede, og det er ingen tvil om at det har vært solgt ekstremt mye, og det selges fortsatt mye, selv om vi har gått inn i juli, som er feriemåned for mange. Men skulle jeg tippe, så tror jeg nok at det er ikke den altså så veldig stor prisvekst, i hvert fall for juni Oslo. Juni pleier jo å være svagt i noen mindre priser, da. Han gjør det. Så, men det har vært solgt mye, og det tror jeg kanskje vil gi litt utslag på dette, da. Mm. At vi ser ikke sånne som vi har sett i april og mai, da, med ekstremt sterke tall. Men hvis du ser litt grann tilbake, da, så... Du er vel også like overrasket som alle andre, og hvor sterkt det har vært så langt i første halvår? Ja, ja, absolutt. Hvis vi går tilbake til desember, liksom, altså, ja, og var dere... Både desember, ja. Hvis du satt i høst i fjor, da, så gikk man jo litt og ventet på at renta skulle virkelig slå inn og bite i boligmarkedet, og det høye tilbudssiden skulle kanskje dempe prisveksten, og så er vi vel på, dette kan jo du da, men rundt 8% prisvekst allerede i år. Så det blir spennende å se både sommer og høst hvordan årene et kommer til å lande. Men hvorfor har liksom ikke renten slått inn? Altså, vi fikk jo den siste renteøkningen i desember. Det var jo liksom, det var ikke noe hyggelig julegave. Altså. Det var mange som hadde tviholdt i at nå skal endelig renta ned. Nei, hvorfor den ikke har slått inn, det har jeg ikke noe sånn kjempegodt svar på, men det handler vel litt om, hvis vi snakker for Oslo, da, så handler det jo litt om det underliggende behovet for bolig. Bygg ca. 40 000 for få boliger, ikke sant? Det er klart det gir utslag i priser. Og så ser vi jo det i hvert fall internt i vår kjede, at i de andre store byene også, Trondheim og Bergen og så videre, så dundrer du på der også. Så får vi se litt hvordan høsten blir. Nå har jo boligmarkedet i Norge vært todelt, at du har Q1, Q2 der prisen stiger, og Q3, Q4 der det justerer seg litt ned igjen da, eller i hvert fall er ganske flatt. Får vi se hvordan det blir for året under etter. Det blir spennende. Men du da, Morten, altså, er det noen som har koll på boligetterspørselen, så er det jo deg, for du er jo eiendomsinvestor, driver med utleie.
Ja, Vemund har kanskje litt bedre oversikt da. Jeg kjøper egentlig bare hvis jeg er opptatt med mine boliger. Så. Nei, men jeg tenker jo leiemarkedet. Det er jo en, en impulsmåler på... Ja. Nei, altså vi må jo, det å se Norge Nett blir litt sånn for stort da, så vi må se litt på by til by, tror jeg. Nå holder jeg til Kristiansand, der har alle mine boliger, men jeg har jo en del folk jeg kjenner i resten av landet, og Oslo, og nå Bergen også har blitt ganske vilt. Min egen by, ikke sånn voldsomt etterspørsel der, helt på det jevne. Mitt inntrykk er det at det er mest de ettroms og toroms og kanskje tredoms også da, som er mest attraktive. Stort sett i resten av landet så er det ikke sånn voldsom etterspørsel på kollektiv, men disse private boliger hvor du får din egen bolig, de er ikke så veldig mange, med unntak av Bergen kanskje og Oslo da, der kollektiv er ganske... For det er jo det du driver med, altså du lager jo da utleieboliger, egentlig, eller kollektiv av boliger du kjøper og renoverer. Yes, det er hovedjobben da. Så... Leieprisen, altså det ligger ganske på indeksen for min egen del. Jeg økte med 6% i år, 6% i fjor. Men jeg ser det at i ettroms og toroms og treroms, de går ganske mye høyere. Boligprisen i mitt marked, jeg synes jo kanskje de store eiendommene, de selges nok litt mer av det, men det er mest de melk- og brød-eiendommene som de fleste har råd til da. De har nok steget mest. Så, ja, for Kristiansand, de ligger jo altså i pris, i hvert fall i gjennomsnittspriser, så ligger jo Kristiansand litt grann under resten av landet, og det har vært veldig moderat prisutvikling over lengre tid. Ja, ja. Mens nå er det jo da, det har vært ganske god prisutvikling både der og i Stavanger. Ja, siste fem årene så ligger vi i Oslo, mener jeg. Det stemmer det. Og vi hadde jo... I prosent da, i hvert fall. Ja, i prosent, ja. Ikke i pris. Ikke i kvadratmeterpris. Nei, ikke i vekst. Ja, ja. Men Kristiansand er jo en by som har vært veldig flink til å regulere og få gjennom mange tomter. Nei, det er jo liksom historien. Ja, de har bygd veldig mye, og så har vi i tillegg, vi har jo en liten knekk under olja, ikke like mye som Stavanger da. Nei. Så kombinasjonen av det har jo holdt prisen nede, nå har det steget mye siste tida da. For det, altså, prisen med å bygge en ny bolig vil jo styre litt hva man brukt bolig og vil gå for da. Så det har tikket litt opp, men vi har ikke det samme Oslo-problemet da. Hvor på en måte næringene har gått greit hele tiden, og vi har bygd alt for lite i Oslo da. Så, kanskje politikerne i Oslo burde tatt en tur ned til Kristiansand. Ja, det har vi alltid sagt. Lukte Kristiansand, det har vi sagt siden 2016, faktisk. Ja, for der klarer de å regulere tomter og få bygd. Ja, de har vært gode på det. Altså, uansett om det er høy eller venstre, eller om det som sitter i bystyret. Det er en veldig god byplanavdeling, faktisk. Ja, på akkurat det. Vi kan komme akkurat på det. På akkurat det reguleringen. Andre ting er jo kanskje ikke så for det. Ja. Men hvordan er det du tenker da, liksom, når du har jo da bygget opp en portefølje, du er jo ung, du er ikke 30 år engang, altså, hvordan kom du bort til dette greiene her? Nei, det var veldig tilfeldig egentlig, jeg er egentlig sivilingeniør, så jeg jobbet litt i Nordsjøen og litt som konsulent i oljebransjen, men i stedet for å kjøpe egen primærbolig og gjøre sånn som de fleste nordmenn, bare maksimere lånet, de spør bare bank, hvor mye lån kan jeg få? Og så tar jeg litt av det. Så gjør jeg på en måte det også da, men jeg kjøpte utleiebolig da, fordi for den rammen i stedet. Og når du da gjør et godt kjøp, og du pusser opp og skaper litt verdi, og du får en god leieinntekt da, så kommer du videre til nummer 2 og 3, og så kan du... Og det baller på seg da, så ble det en jobb liksom. Ja, det ble en jobb da. Så innen jeg var ferdig med, jeg tok først en bachelor og master, så innen jeg leveret masteroppgave, så hadde jeg først til leietagere i Kristiansand. Så jeg begynte på en måte, bodde i Trondheim og investere til den hele da. Så jeg gikk egentlig bare rett til min egen arbeidsplass, kan du si. Og nå har vi, nå er vel bikket rundt 80 leietagere, tror jeg. Rundt 80 millioner. Og hvor mange boliger er dette her? Ja, det er kanskje litt lettere å telle kjøkken, for ofte er det, for det er ofte noen ganger 4 boliger på en måte i en og sånn da. Men nå er det en, kan det være en 25-30 kanskje? Det er såpass, ja. Kjøkken, så... Ja, så 80 senger. Men altså, du har jo inspirert da hele Norge til å drive med utleie, har jeg en slags følelse. Hvis man ser på sosiale medier i hvert fall, det er ikke lite representativ for totalen, men det er jo klart, du har jo skapt en, hva skal du si, following da, om man kan kalle det. Ja, nei, det er jo litt bevisst da, på en måte å bli kjent for, nå deler ikke jeg så mye om noen ting annet, så jeg kun egner om jeg deler. Så det er den delen av livet mitt som jeg vil... Du har andre ting du driver med. Det er vektløfting, er det? Men jeg ble jo influencer selv, du ble influert. Vi kjøpte jo med... Jeg kjøpte utleieleilighet i Kristiansand med en gang, så jeg ble influert. Så umiddelbart? Umiddelbart, i det Morten gikk live på TikTok og dette, så bare stupte jeg rett inn og fikk kjøpt meg en utleie. Men altså, da er jo spørsmålet, var det et godt råd?
Ja, det har vært et godt år. Hva er det du gjorde konkret? Du kjøpte og har gjort? Jeg kjøpte en leilighet i Kristiansand, og så fikk jeg malt litt og pusset litt opp, og så leide ut til tre hyggelige studenter. Mm-hmm. Så er jo kanskje min langsiktige plan at det skal bli et sommersted for meg, da, som er fra Kristiansand etter hvert. Ja, ja, for du er jo selvfølgelig også fra Kristiansand, ja, som vi hører. Ja. Men altså, hvorfor er på en måte Kristiansand et veldig bra sted da, for å drive med den type eiendomsinvesteringer? Nei, altså, mitt råd er jo kanskje at akkurat stedet er litt underordnet. Det er jo en veldig god deal, er kanskje 80%. Ja, så at du kjøper liksom uten budrunde, eller altså... Ja, uten budrunde. Objekt med potensial. Ja, ja. Hvis du skal kjøpe et utleieobjekt, så må du kanskje ikke ha den feteste havutsikten, ikke sant? Det får du ikke igjen i leieprisen, eller en fantastisk hage. Du må jo ha litt bolig for pengene. Mm. Og så er det jo sånn, i det store hele da, så tenker jeg at boligmarkedet stiger og sånn... Altså, tidlig vann løfter på en måte alle båtene. Jevnt og trutt liksom. Ja, jevnt og trutt. Og så kanskje Oslo stiger mest i en periode. Kanskje Kristiansand, Stavanger. Det er vanskelig å vite eksakt. Mm-hmm. Jeg ble jo fortalt hele tiden at Oslo skulle stige mest. Og så Kristiansand har jo stiget mer da, på 5 år. Mm. Så det er farlig å ta for mye råd også da. Mm. Og når folk sier at Oslo skal opp, ok, det koster allerede dobbelt så mye som Kristiansand. Hva mener de med det? Skal det koste 3 ganger så mye om 3 år? Eller er det bare at de skal fortsette å holde den differansen, ikke sant? Så du må ha liksom et godt kjøp i bond, og så kan det være en bonus. Men Kristiansand er jo fint. Hvis du vil, så kan du ha god sommerutleie, ikke sant? Også ja, det er jo alle vil til Kristiansand om sommeren. Alle vil ned og bade, når du vil se på Kapten Sabeltan. Ja. Og så kan du ha, ikke sant, liksom studenter resten av året. Men når gir du ikke en sånn Airbnb så mye av det lenger, da, det er litt logistikk på det. Så det er mange veldig gode steder i byen. Jeg tror ikke sånn, det er mange som tror at hvis de bare kjøper en sånn, så kan de gjøre det samme som meg da, men det er litt mer til det enn akkurat det da. Ja, så avhengig av liksom god lokalkunnskap og... Ja, du må dominere din nisje da. Du kan ikke være ekspert i alle byene. Nei, og det er litt sånn, når du hører på Morten, så tenker jo alle at dette skal også jeg bare gjøre og sånn, ja. Og at dette er superlett, men han er jo... utrolig flink da. Det er litt som, ja, du ser på Petter Stordalen, har bygd opp med noe hotell, kan jeg ikke bare kjøpe et hotell og se en gang, ikke sant? Det er ikke så enkelt. Nei, det er ikke det. Så. Men altså, hva er det du ser på? Altså, en ting er jo, altså, er det direkteavkastningen da, altså, som er det X-faktoren her egentlig, eller? Altså, du må at du, jo... At du da øker både verdien på porteføljen, altså ved oppgraderinger og så ved tilpasninger, ja. Men også da leieinntekten og den direkte avkastningen fra eiendommen. Så på en måte, de tre hovedtingene å tjene penger på boligen, det er jo leietager som bor der, hvor mye vil han betale for å bo der, selve boligen, hvor mye stiger boligen i verdi. Mm. Da kan du på en måte egentlig bare plusse på yield pluss prisvekst, da har du jo den, og så kan du legge på den giringen du selv vil. Og så har du jo det veldig viktige da, for å kunne hoppe fra deal til deal veldig fort, det er jo selve utviklingen av eiendommen. Du må jo raskt kunne gjøre noe med den. Kan du bruke sende loftet? Kan du skille ut en tomt? Mm. Kan du pusse og bade på en rimelig måte? Ikke sant? Det er jo de umiddelbare grepene som gjør at du kan hoppe fra eiendom til eiendom og bygge portfølje raskt. Men du vil jo også ha en sånn motor i bånd da, med en høy yield for det. Du kan jo ikke si til banken at, ja, jeg tar på penger hver måned, men jeg tror Kristiansand skal... Subsidier! Du får ikke lån på fremtidsutsikten. Jeg tror denne byen skal stige, så vi trenger ikke å betjene lånet. Vi kan bare øke lånet underveis, ikke sant? For det er jo på en måte det mange gjør når de kjøper i Oslo. De tenker at de skal tjene på prisveksten, og det er riktig. Men du får ikke nyttegjort av den økte kapitalen, for du har ikke betjeningsstemt til å gire opp igjen. Ikke sant? Så Du må se det under et, du må tenke på porteføljebygging. Så du må kjøpe med hjernen, ikke med hjertet. Så, ja. Men altså, gjør du da veldig grundige analyser da? Før du kjøper noe, eller er det liksom, hvordan er det du, dette foregår? Nei, du, i starten så tar det noen timer å analysere en eiendom. Nå ser jeg på 5 minutter egentlig om jeg vil ha det eller ikke. Du må sjekke takstrapporten, og det er kjedelig å begynne hvis det er rått i bæringa. Altså, det er ting som, oppgraderingsting som er veldig kostbart. Ja, du vet jo liksom, som VM vet jo som megler, at det å bytte kledninger hvis den er rått, det er ikke den der veldig visuell. Du må gå for de litt sånn enklere greiene. Du kan ta større ting om, men da må du vite hva du gjør, og du må kanskje være en del av noe. Men du er jo ingeniør da, så. Jo, men så akkurat nå det å bytte bæring i et laftabygg fra 1741. Og såpass, ja. Det har blitt sånn kultur min men det er litt sånn ekstremsport, og du begynner ikke der. Nei. Da skal du komme ganske langt ut i reisen. Men hvis vi ser litt grann fremover da, hvordan vil du nå har vi da 14 renteøkninger bak oss, dette må jo også ha påvirket deg som eiendomsinvestor, betydelig økte kostnader. For det første, hvordan har du håndtert det? For det andre, hva tenker du videre?
Ja, nei, er du gæren? Det var jo ikke planen det. Det var ikke planen at dyrtiden skulle slå til. Ja, riktig. Nei, jeg gjorde som alle andre. Jeg skulle jo ha, jeg hadde jo ikke å låse renta bittegrann over den flytende, for det lønte seg jo ikke, ikke sant? Nei, ikke sant. Så jeg sitter med flytende renta på. Ja, nå har jeg en liten, nå har jeg låst litt av renta da, på en sånn 3-årsswap. Men i store hele så blir jeg med på reisen her også. Jeg fester setebeltet. Ja. Men nei, du må jo bare regne med at det ikke blir så mye cashflow da, i noen år. Og så tenker du heller at utvikling av eiendommene og prisveksten er der du tjener penger. Og så er du liksom in it for the long run da. Men det er klart det er på en måte bankene og det å kunne skalere videre i det skikt du er inne opp. Sånn det er tøft da. Men da må du jo ha de her eksepsjonelt høye leietektene og gilden da. Mm-hmm. For å klare det. Og det var noe jeg ville ha fra start. Ikke sant? Jeg skulle tåle å kunne skalere i dette markedet også. Ja, ok. Så du hadde risikoanalyser som liksom lå? Ja, jeg visste helt til at jeg kan tåle 4-5% økning på renta og gå i null da. Ja. Det visste jeg. Men det vil vel også banken kreve antagelig? Ja, nå er det jo, skal du kjøre en full sånn refinansiering og hente ut hele kapitalen og gå inn med en eiendom nå, så må du nesten opp i 11-12% på selskap for å kunne betjene. Okay. Der er jo igjen renta høyere og avdragsprofilen skarpere i tillegg. Så det er svært få eiendomsinvestorer som kan fortsette å hoppe fra deal til deal og bygge nå. Sånn som man historisk har gjort. Ja. Det er det man ser i Oslo nå, ikke sant? At folk selger unna, fordi at renta spiser opp hele gildet. Ja, renta og formuesskatten og verdsettelsen på, ikke sant? Det blir tatt fra egentlig alle kanter nå da. Ja. Som eiendomsinvestor, spesielt i Oslo. Sånn, Men er du også i formuesskatteposisjon? Altså, det er også noe som påvirker din virksomhet? Nei, jeg betaler faktisk, jeg vil kanskje ikke si det høyt, men jeg betaler ikke formuesskatt eller inntektsskatt. Fordi skatteetaten har sin egen kalkulator på hva eiendommen har vært, og den som legges til grunn for å beregne formuesskatten. Mm. Og jeg har så mye lån at det er jo større enn formuesskatt verdien på boligen. Og når jeg i tillegg da taper meg, sånn som det bygget jeg pusser opp nå, Lafta bygget fra 1741, der må jeg inn med veldig mye vedlikehold, 2,5 mil. Da blir jo det fradragsbrett, ikke da? Veldig mye av det da. Så det tar ganske lang tid. I motsetning til hva NRK tror, så er det sånn skattesystemet er rigget. Ja, så med mindre du selger og faktisk realiserer dette her da. Ja, selvfølgelig, så kommer jo skatteregningen da. Ja, så kommer skatteregningen, men det er selv. Du er in it for the long run, ja. Men vi skal tenke litt på markedet fremover da. Mm. Altså både på, hva skal vi si, kort sikt, som er jo da juli, og det som ligger foran oss, og sommeren og høsten, og det andre da, hva skal vi si, år frem i tid. Hvor skal vi? Eller er vi optimist, kanskje? Jeg er evig optimist, ja. Selv om det var mørkt før jul. Ja. Selv om det var litt mørkt før jul. Jeg er evig optimist, og i hvert fall det vi ser i Oslo er jo at det er nok av kjøpere der ute, så lenge objektet og prisen er riktig. Mm. Sånn vil det alltid være, men litt sånn flåtsest sagt at bommer du litt i pris og priser noe for lavt, så kommer det 40-50 på visning. Ja. Nok, da har du gjort noe feil. Da har du åpenbart gjort noe feil, men det vil si at det er nok av kjøpere der ute. Men litt som jeg sa i sted, at man har et todelt marked, altså stiger i Q1, Q2 og faller i Q3, Q4. Jeg er evig optimist, men jeg tror at høsten kan bli litt seig, spesielt i det dyre segmentet. Mens jeg tror at kalle melk- og brødmarkedet, der vil det fortsette å dundre av gårde, da. Mm. Men altså, det er jo logisk at de dyreste objektene er de som har tatt støten. Ja, altså, det er klart, mellomfinansiering er jo ekssepsjonelt dyrt. Ja, og da får du denne trekspilleffekten, ikke sant? At folk heller vil selge før de kjøper. Men er det en realitet? Ja. Ja. Det merker vi på visning. Men det må jo være for dyrere boliger antagelig. Absolutt. Altså over 10 millioner kanskje. Hvor går grensen liksom? Ja. Vi sier sånn 10-12 millioner pluss. Ja. Og det er jo sånn enkelt regnestykke at nå er 15 millioner veldig mye da, men i Oslo så er det mye som koster det da. Mm. Si at du skal kjøpe noe til 15 mil, og så har du pluss minus 5 mil i EK, da skal du låne 10 millioner. Og du skal ha mellomfinansiering på 15, det er 25 millioner kroner. Ikke sant? Og det er ikke en vanlig rente da. Nei, så skal du kanskje betale avdrag i tillegg. Så skal du være villig til å kanskje, du skal betjene mange penger med, altså høy rente. Du skal ha høy inntekt da, for å kunne gjøre det. Veldig høy inntekt. Mm. Og det er jo kanskje der renta har slått hardest inn da, ikke sant? Litt unge mennesker som er glad i å gire og tenker at alt bare skal vokse inn i himmelen. Jeg er så glad i å gire, vet du. Så de er jo, jeg skal ikke si at de er borte fra markedet, for det er de ikke. Men nei, det er klart at banken stopper jo det i realiteten. Ja. Stresstest på rente nå, ikke sant? 9%, klarer du det? Mm. Ja.
Ja, klarer man det? Mange som ikke gjør det, altså. Men altså, da unngår man å kjøpe da. Eller man kjøper noe billigere, altså. Ja. Men de må selge kanskje før de kjøper, da. Så du får litt mer supply da, i den perioden hvor de ikke har på en måte to på hånda. Er det det som er... Og det er jo det vi har sett nå, ikke sant? Vi har jo solgt rekordmye, det vil jo sikkert tallene deres også vise at det har vært... Det kan jeg ikke si enda, men... Nei, det har vært ekstremt mye omsetning, både i Oslo og i Norge generelt. Mm. Og så er det ikke historisk mye, men det er mye usolgt også. Mm. Så vi er tilbake på liksom før covid-nivået på hvor mye usolgt vi har. Men altså, så du ser for deg at vi går inn i sommeren med et ganske stort varelager i brukt, markedet? Ja. Og det som ikke er solgt nå vil jo bli dyttet ut igjen i august og september med alle nyheterne. Som også kommer. Ja. Så du tenker også at vi vil ha en ganske stor tilbudsside utover høsten i realiteten i brukt boligmarkedet? Ja. Det kan jeg sette alle pengene mine på. Ja. Og der vet jo dere som er eiendomsmeglere mer enn oss andre. Fordi ja, dere har signert oppdrag som er på veien. Ja. Vi kan jo se hva som ligger inne, ikke sant? Så vi ligger jo ofte en 8-10 uker foran markedet, ikke sant? Så nei da, det kommer til å komme mye bolig, men det kommer til å selges mye bolig også. Det er jeg også helt sikker på. Men det er klart at nyboligmarkedet er jo det som har tatt den største støyten her, og når de ikke kjøper i nyboligmarkedet, så beveger de seg over i brukt. Mm. Er det en, liksom en fil du også sitter på når du er ute på visning og møter folk som skal kjøpe bolig? Ikke så mye at liksom det er den store greia. Nei. Men ja da, nybyggsmarkedet har vært kjempetøft. Og så har du jo også da prestisjeprosjekter. Vi var jo kontoret vårt på forsida på noen aviser her forrige uke etter salget Enfiladen på Frogner, ikke sant? Mm. Snittpris på 244.000 per kvadratmeter, og boligen blir revet bort. Ja, det er det gamle eldre hjemme, er det det? Ja, med Sjafterløkken. Ja, stemmer. Altså, det blir revet bort, og folk står nesten i kø for å få lov til å kjøre. Men det er jo en unik beliggenhet, da. Det er vel kanskje et symptom på markedet, så kommer det noe som er veldig, veldig spesielt. Absolutt. Så rives det bort, ja. Ja, ja, og det er jo litt som vi sier til våre oppdragsgiver, at det er et godt selektivt marked. Mm. Så har du noe bra, og det er riktig pris, sånn, så blir det solgt. Mm. Altså, vi opplever jo ikke helt i det 2016-tendensene, at du kunne legge ut en første etasje i Bygdeallé eller Kirkeveien. Det var jo eksepsjonelt usunt marked, må man kunne si. Det var nesten litt sånn bitcoin-tendenser i boligmarkedet, ikke sant? Før bitcoin. Ja. Ja. Nei, så vi skal ikke tilbake dit forhåpentligvis da. Nei, da må jo renta i hvert fall gått ned da, før du kommer tilbake dit. Men la oss tenke oss liksom at renten kommer ned 1 prosentpoeng da, det neste året da. Frem til neste sommer, hvis vi sitter her om et år, så er styringsrenten 3,5. Mm. Altså, hva betyr det for markedet, tenker du? For brukboligmarkedet? Jeg tror det har mye å si. Da tror jeg du vil se at litt sånn som Morten kommer enda mer tilbake igjen. Mm-hmm. Det er klart at med en gang renta er på vei ned, så det har vært noen grunn til at folk ikke tørte å kjøpe i fjor. Skal renta for usikkerheten var for stor. Ja, 4, 6, 8, 10% av det venter heller. Med en gang du er helt klink på at toppen er nådd, og nå skal den ned, da kan du regne det fremover hva dette vil koste. Så det er ganske trygg på at det vil være litt sånn bensin på boligbålet, som, og vi går jo bare og venter på at liksom Sankthansbålet skal ta ordentlig fyr i Oslo, at i 25-26 så får du et nytt sånn bitcoin-år da, der det går liksom over 20% på 12 måneder. Er det i det hele tatt noen som kjøper utleie? Bor jeg sikkert i Oslo nå, eller? Ja, det er fortsatt noen som kjøper. Da er det jo ofte at de kanskje har noen barn som de vet skal studere i Oslo om 5-10 år. Ja. De kjøper nå og tenker på liksom totalreisen da. For det er klart at en sentral toroms i Oslo på 40 kvadrat, de leiser ut for rundt 25.000 i måneden. Og selv det er jo ikke lønnsomt antagelig mot kjøpsprisen da. Nei, det er ikke så mange med kalkulatorer, det er investorene som gjør det her, er det det? Ingen av investorene, nei. Så dette er jo mer sånn familier som da skal kjøpe de kjøper inn liksom, etter sine håpefulle, ikke sant? Altså. For å være foran. Ja. Yes. Men altså, leieprisene, vi kom jo med leiepriser siste uke, og siste år er vi på en 7,7 tror jeg, om jeg ikke husker helt feil, men fortsatt veldig sterk vekst i andre kvartal. Altså, vi kan jo se for at leieprisene kan stige mye, både i Oslo, men altså over hele landet, de neste årene. Klarer dette på en måte å komme dit i vater, da, for å si det sånn? Altså, det normale skal jo være at det er en samsvar mellom kjøpsprisene og leieprisene, og at det skal være en avkastning. Mulighet for det du snakker om, direkte avkastning. Ja. Nei, altså, det pleier å følge hverandre ganske tett, sånn over tid, da. Ikke nødvendigvis... kvartal til kvartal, men sånn over tid da, så skal det stå litt i stil.
Men når måtte, alle faktorene da, går feil vei, føler jeg. Investoren blir tatt egentlig fra alle kanter. Mm. Du har stor, mange kommuner og byer, så er plan- og bygningsetaten mer på hugget. Innføres litt regler rundt forbi i landet. Kommunalt i arealplaner. Du har jo formuesskatten, ikke sant? Eiendom man verdsettes litt høyere. Selve skattesatsen er høyere på det. Renta er høy. Du har jo du har mange flyktninger fortsatt fra Ukraina som skal huses. Det er på en måte litt sånn joker hva som skjer der. Og du har jo fortsatt en svak urbanisering, og du får ikke en tilførsel om særlig nybygg. Så sånn, nå er det på en måte, det er ingenting som peker på at det skal bli billigere. Det er kanskje et par ting litt sånn down the road som kan snu det. Ny regjering, kanskje. Ikke sant? Men da, du har gjort en mye skade, ikke sant? Du har satt en støkk i folk da, og det, ikke sant? Har det skjedd en gang, så kan det skje en gang i fremtiden også, for eiendom er ikke noe du bare kjøper og selger på dagen. Nei. Ikke sant? Så jeg tror det kan bli stygt for leietagerne. Allerede i høst blir det det, men sånn på sikt også er det lite som taler for at det skal bli billig å leie bolig i Norge. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Der går man vel bare og venter på disse her overskriftene man har sett de siste sommerene, at liksom det er 50 meter kø utenfor utleie boliger sentralt i Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger. Men har du 50 meter kø hos deg? Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke det, men nå er jo nesten alt mitt. Altså, nå søker jo studentene opptak typisk i april. Altså, det er 20. juli. Ja, yes, så alt mitt er egentlig leid ut før det. Så hvis du venter... Ok, så du har ikke noe ledig egentlig i realiteten? Altså, av 80 rom da, så har jeg kanskje 6 ledig nå. Ja. De kommer til å bli leid ut i løpet av et par uker, tror jeg. Ja. Men det er jo min leietager er at de kan stikke seg rommet mitt. Vi har en sånn klausul. Kommer de ikke inn i byen, så skal de slippe å måtte betale for leia. Så fyller jeg bare opp med nye da. Men det er ikke så mange det snakker om. Mm. Så sånn har jeg løst det da. Men Oslo er litt annerledes. Bergen begynner å ta seg av Tromsø. Det er ganske dyrt. Men ser du på... Jeg mener i Norge i snitt så er det vel ganske jevnt med sekundærboliger, men du har jo sånn som Oslo, vi har gått snakket om det i sted, vi har gått fra 59 000 til 50 sekundærboliger. Og det er en betydelig på 5 år, og det er en by som er i vekst. Og noen som er viktig å være klar over, det er jo det at leietagere bor i snitt litt tettere da. Det er flere mennesker i en bolig enn det private gjør. Så når du flytter, altså det ene er jo at egentlig trenger du flere og flere sekundærboliger, men vi har gått ned 20% på 5 år, og disse menneskene bor i tillegg tettere. Mm. Så du flytter de fra det ene marked til det andre. Du bor kanskje i kollektiv som student, og så tenker du, nå er jeg dritleier deg igjen her, nå skal jeg bo alene. Ikke sant? Så det ene er at du går ned i antall, men du bor mindre tett i tillegg. Ja. Så noen tenker kanskje at det er bra å flytte boliger fra utleier til privateide, men det har vi prøvd, dette er et eksperiment som vi har testet, og det går galt. Det går galt, og kommer til å gå steingalt. Ja. Ja, det er sikkert det visst. Mm. Men kan vi liksom se for oss en slags myk landing i boligprisen? Eller blir det liksom bonanza uansett? På litt sånn par år frem i tiden? Jeg tror ikke det blir noe myk landing, nei. Det er ganske... Vel å merke, nå snakker jeg for Oslo, kanskje litt storbyen da. Ja. Men jeg... ser ingen grunn til at det kan bli, altså ingen faktor som kan gi en myk landing. Jeg tror det kommer til å bli, altså at liksom snitt i Oslo begynner å nærme seg 100 per meter, det er vanlig å snakke om 100 000 per kvadratmeter. I bruktmarkedet? I bruktmarkedet. At vi om 5-10 år snakker om at 200 000 per meter er helt vanlig, det er jeg ganske så trygg på. Mm. Og du ser jo nybygg som selges ut for langt over dette, nærmer seg 300. Ja, nybyggstrømming er jo blitt veldig, veldig høy. Ja, nærmer seg 300 000 per meter. Ja, på det her. Frogner-prosjektet konkret. Vel å merke. Det dyreste. Absolutt. Så det er spennende. Nå er det jo boligprisstatistikken et minutt unna. Tiden går unna. Hvis vi skal ta noen tallgjett da. Har du noen... Skal vi tippe nominelt da? Tippe nominelt, ja. Pleier jo å være sånn, litt minus da, på den i juni. Ja, det gjør det. Men jeg er jo så er jeg evig optimist da. Og så er det solgt rekordmye, så jeg har ikke lyst til å si noe med minus fortegn. Så sier jeg... Akkurat pluss er det. Akkurat 1 pluss. 0,1 pluss. 0,1, ja. Ja, så det er liksom akkurat positive. Da. Og du da? Man ser jo det må være, altså, for nå begynner det her. Nei, jeg sier 0,5 pluss. 0,5, ja. Men da setter vi over til Henning Davidsen her, så får vi fasiten.
en svak måned prismessig. Hva så med juni 2024? I juni så sank boligprisene nominelt med 0,2%. Korrigert for sesongvariasjoner steg prisene med 0,4%. Sterkest, svakest sesongkorrigert utvikling var Tønsberg med Færder med minus 1,2%. Sterkest i Tromsø med pluss 1,8%. Prisutviklingen hittil i år er pluss 8% nominelt. Svakest i Fredrikstad og Sarpsborg med pluss 5,4 og sterkest i Ålesund med omegn med pluss 11,4. Det er solgt 11.329 boliger i juni. Det er pluss 0,8% sammenlignet med juni i fjor. Og hittil i år er det pluss 4% sammenlignet med samme periode i fjor. Det er lagt ut 11.758 boliger for salg. Det er minus 8,8% sammenlignet med juni i fjor. Hittil i år er det pluss 2,7% sammenlignet med samme periode i fjor. Og det tar nå 41 dager å omsette en bolig i Norge mot 30 dager samme måned i fjor. Så skal vi se litt nærmere på den nasjonale utviklingen. Og prisene de steg altså nominelt med 0,2%, og det er en relativt sterk prisutvikling til å være juni. Her ser vi trenden i markedet. Fjoråret og året før det igjen fulgte hverandre veldig tett. Som vi ser nå, så kryper vi litt grann høyere, selv om vi har en liten nedgang nominelt i juni. Og vi kan egentlig si at vi har hatt en veldig sterk prisutvikling så langt i år. Det hadde vi i fjor og forfjor også, men nå ligger vi altså på et enda sterkere nivå. De sesongkorrigerte prisene de steg altså med 0,4%, så vi har en underliggende prisvekst i øyeblikket, og de stiger nå for sjette måned på rad. 12-månedersveksten den er i midlertid, selv om den har steget siden sist måned, så er den på 2,2%. Så vi er jo fortsatt i en situasjon hvor vi har realprisnedgang siste 12 måneder, men vi forventer at vi kommer til å se en økning i denne veksten i månedene fremover. Så skal vi ta en liten kikk på prisene i noen av de største byene. Vi kan se Oslo helt til venstre, som da har gjennomsnittspriser rett under 7 millioner kroner. De andre storbyene ligger sånn noenlunde på samme nivå. Kristiansand nest lengst til høyre ligger litt grann lavere enn de andre. Prisutviklingen hittil år, den har som sagt vært på 8% nasjonalt. Aller sterkest av storbyene i Bergen og Stavanger, som begge har 10,2% opp nominelt. Og så kan vi se at både Oslo og Trondheim ligger noe under det nasjonale snittet, nede på 6-tallet. Omsetningstiden den er da på 41 dager, og her er det jo et spørsmål hva man skal sammenligne med, men vi ser jo at det er noe lenger enn noen av pandemiårene. Litt grann under samme tidspunkt i det første pandemiåret i 2020. Solgte boliger, det er interessant å se på. Det er altså solgt flere boliger i juni i år enn i fjor. Og vi ligger på et av de høyere nivåene vi har vært på, men hvis vi ser på boligmarkedet hittil i år, så har vi da det største salgsvolumet etter 2021, som var det aller sterkeste året. Lagt ut for salg. Her er det også solide volumer. Hvis vi ser på hittil i år, da ligger vi også på det nest høyeste nivået etter 2021.
Litt grann ned hvis vi ser på juni sammenlignet med fjoråret, men det ligger også på et høyt nivå her. Så tar vi turen over til usolgte boliger, og her kan vi se at vi ligger ganske likt med fjoråret. Dette var jo en graf hvor linjen gikk ganske høyt mot slutten av fjoråret, og så er vi nede på det vi kan kalle ganske ordinære nivåer i øyeblikket. Så skal vi ta en liten kikk på den regionale utviklingen, og vi begynner med Oslo. Og i Oslo så er det da sånn at boligprisene de sank nominelt med 0,2%. Svak sesongjustert vekst på 0,3%, og 12-månedersveksten den er nå på 3,2%. Så Oslo har nå så vidt realprisoppgang siste 12 måneder. Hvis vi tar og ser på det som er lagt ut for salg, så kan vi se at juni ligger her på et høyt nivå. Det er det høyeste nivået vi har hatt. Og hvis vi ser på det som er lagt ut for salg hittil år, så ser det fortsatt, så er det også relativt høyt, men ikke så høyt som i 2021. Antall solgte i Oslo ligger på, om det går an å si noe sånn, på et relativt normalt nivå for de siste årene. Men ser vi på det som er solgt hittil i år, så ligger vi også på en andreplass historisk etter 2021. Tilbudssiden i Oslo, gått litt ned i juni, ligger omtrent på linje med fjoråret. Som vi kan se, så ligger vi heller ikke så langt unna 2020, som er den grønne linjen. Så tar vi turen til Bergen, og i Bergen så er det sånn at prisene nominelt har falt med 0,7% i juni. De stiger da sesongjustert med 0,3%. Akkurat samme sesongjustert utvikling som Oslo. 12-månedersveksten den er på 4,7%, så her har vi litt realprisoppgang også. Så kan vi ta en kikk på det som er lagt ut for salg i Bergen. Ganske normalt nivå i juni. Ser vi på hittil i år, så ligger vi nest høyest etter 2021. Og ser vi på det som er solgt i juni, så ligger vi på det vi kanskje også kan kalle et ganske normalt nivå sammenlignet med siste årene. Men for hittil i års vedkommende så ligger vi på det nest høyeste nivået siden 2021. Tilbudssiden i Bergen den har også økt litt grann i juni, men vi kan se at vi ligger en god del under både fjoråret og 2020. Så her går vi sånn relativt parallelt med pandemiåret 2021 i øyeblikket. Så går turen til Trondheim. Trondheim, der er det en prisutvikling på pluss 0,5% sist måned, og sesongjustert prisvekst på 0,7%. 12-månedersveksten den ligger i midlertid på 0%, så her har vi klar realprisnedgang siste året. Så er det et normalt nivå på det som er lagt ut for salg i juni. Ser vi på det som er lagt ut hittil i år, så ligger vi på rekordnivå. Og hvis vi beveger oss over til det som er solgt i juni, så ligger det litt på den svake siden i år. Men ser vi da det som er solgt hittil i år, så ligger vi på nest høyeste nivå siden etter 2021. Tilbudssiden i Trondheim den ser litt annerledes ut enn den vi akkurat så i Bergen. Her kan vi se at tilbudet er relativt høyt, og i øyeblikket så følger det, ja, det er i hvert fall ganske nær 2020. Så til Stavanger, og i Stavanger der har vi en nominell prisutvikling på pluss 0,3%. Sesongkorrigert så stiger prisene med hele 0,8%. 12-månedersveksten i Stavanger er på 5,6%, og det betyr jo at vi har klar realprisoppgang her også.
Så en liten titt på det som lagt ut for salg i juni. Her ligger vi på et sånn relativt ordinært nivå, kanskje litt på den svake siden. Men ser vi på det som lagt ut hittil i år, så ligger vi på det nest høyeste nivået da etter 2021. Og ser vi på det som solgt i juni, så kan vi si at vi ligger på et ganske ordinært eller normalt nivå her også. Men ser vi på det som solgt hittil i år, så ligger vi på andre plass etter 2021. Så dette bildet jo ganske gjentagende for mange av de store byene. Tilbudssiden i Stavanger den har vært veldig svak lenge, og den fortsetter å være veldig svak. Har en liten nedgang, og vi ligger jo fortsatt helt der nede sammen med 2022 og 2023. Så skal vi ta turen til siste by, og da det Tromsø. Og her har vi en nominell prisvekst på 1,8%. Sesongkorrigert så stiger også prisene på hele 1,8%. 12-månedersveksten den imidlertid på høyst moderate 1,4%. Så også her har vi klar realprisnedgang. Og så det tilbudssiden, eller antall som lagt ut for salg i Tromsø. Og her ligger vi på et helt ordinært nivå for juni. Ser vi på det som lagt ut for salg hittil i år, så det egentlig på det samme, kanskje litt på den svake siden. Så over til det som solgt i juni. Her vi på et så vidt på et rekordnivå, og ser vi på det som solgt hittil i år, så ligger vi på andre plass etter 2021. Tilbudssiden i Tromsø, den var veldig høy på slutten av fjoråret, ser på den røde linjen ute til høyre, men har da tikket nedover og ligger på et mye mer moderat nivå nå sammenlignet med flere av de foregående årene. Så her går boligene unna. Noen oppsummerende kommentarer. Fortsatt sterk utvikling i boligmarkedet, og så langt da i inneværende år har prisene steget med hele 8% nominelt. Så det jo på en måte greit å se dette lyset av utviklingen de siste 12 måneder, hvor det ser litt annerledes ut, og hvor vi har realprisene i gang. Boligprisutviklingen den har vært sterk hittil i år, og vi regner med at vi kommer til å få en relativt sterk utvikling ut året. Et unntak blir nok neste måned, hvor prisene normalt pleier å utvikle seg ganske svagt. Og så det da kun pandemiåret 2021, hvor vi har større salgsvolumer hittil i år enn en hittil i år. Så her har vi et sterkt marked. Så det en ting som Eiendom Norge bare ønsker å rette oppmerksomhet mot her på slutten. Og det haster med å få på plass forte svanereglene, står det her. For relativt kort tid siden vedtok Stortinget en pakke med såkalt anmodningsvedtak til regjeringen, hvor de ba regjeringen innføre tinglysingsplikt, plikt til å registrere eierskap, at man skulle se på muligheten til at blant annet eiendomsmegler og bank skal få lov å snakke sammen når de oppdager noe mistenkelig. Og her vil vi presisere at mye alvorlig kriminalitet kan bruke eiendomsmarkedet som arena, og det veldig viktig at vi får på plass gode regler på dette området så raskt som mulig. Så vil jeg også bare reklamere litt for det som også lagt fram samtidig med tallene for juni, og det regionsrapportene. 115 regioner, bydeler og lignende som det kommer da tall for hvert kvartal. Og de ligger også ute nå, så man kan se prisutviklingen i litt mindre områder enn det som mulig i månedsstatistikken. Da vil jeg takke for oppmøtet, og så vi tilbake i starten av august med tallene for juni.
Ja, da fikk vi boligprisene for juni, og som vanlig så ble det en liten nedgang i boligprisene, nominelt med ned 0,2%, og korrigert for sesongvariasjoner, så var dette en sterk utvikling på pluss 0,4%, og så langt år så har boligprisene da stiget 8% i 2024. Dette var jo veldig bra gjettet av deg da. Det var ikke så galt. Skulle nesten tro jeg jobbet som megler. Ja, skulle nesten tro det. Nei, det er jo tallene er jo spot on på det man kjenner på kroppen da. Ja, og så. Det er jo ofte viktig at det skal være en sammenheng med de tallene vi publiserer og hvordan det føles også. Det er jo også da. Ja. Og du da, Morten? Nei, jeg var litt for optimist. Ja, du var litt for optimist. Ja, nei, men det er godt at VM-en treffer. Han er litt mer koblet på det her. Men nei, det er jo sterkt utvikling, og du må jo se på sesongkorrigeringen. Og ja, det var ikke noe bombe det egentlig. Jeg synes vi... Folk trenger sted å bo fortsatt. Mm. Så det blir fortsatt sterkt fremover dette, tror du? Ja, jeg tror at både august og september kan bli hyggelig og for så vidt gode måneder i boligmarkedet, spesielt hvis du ser det fra en selgers perspektiv. Og så tror jeg at de resterende 3 månedene kan bli noe seige før vi snart får en sånn skikkelig take-off. Men juli da, du som er situert i Oslo, ja. Altså juli er jo ofte faktisk et ganske bra marked i Oslo. Juli er et kjempemarked for de litt mindre leiligheter. Foreldre som skal kjøpe til sine håpefulle førstegangskjøpere. Kanskje blir flere av de nå med det leiemarkedet vi ser. Ja. Ikke sant? Ja. Nei, det er alltid et sterkt marked, og sentralt i Oslo, Sagen, Torshov, Gamlebyen og så videre. Det er masse mindre boliger som selges. Det er klart, familieboligen, de er ikke for salg i juli. Da er de nede på Sørland eller sør på kontinentet. Og, ja, det er ferietid. Men altså, hvis du ser litt på rundt omkring i landet, da, det er jo sterkt i alle de store byene. Da. Kristiansand, som en stor by, inkludert. Og Kristiansand var vel ganske, her ser jeg på sesongutstart, opp 0,4, og nominelt da, opp 0,1. Det er jo omtrent som landet da. Stavanger, sesongensert opp 0,8. Tromsø, der er det opp altså 1,8 sesongensert. Så det har vært en litt svakere utvikling der da i fjor, men det er klart at jevnt over er det jo veldig sterkt over hele landet. Og så langt i år så er det jo da Ålesund er på topp med 11,4% opp. Så, og du nevnte jo at det er noe som skjer i Porsgrunn og Skien med datacenter. Ja, nei, det er jo litt altså, sånn, ja. Vi har litt stønt rundt forbi noen som er på en måte regjeringen som skal investere, noen som er private. Så aktiv næringspolitikk, det stimulerer også boligmarkedet, eller? Ja, det kan, ja. Altså store prosjekter som det der, når du plutselig skal huse byggarbeidere. Men da vil du jo gjerne ha, skal du bygge opp disse her datacenterne og batterifabrikkerne og hva det måtte være, vindmølle greier, så får du noen år med litt sånn kunstig tukling på en måte. Stimulans. Stimulans, ja. Og det så vi jo, ja, det ser du også her, kanskje ikke på de store tallene, men går du inn i små steder, så kan du se det. På leieprisene også da, spesielt. Men på Sørlandet så er det også mye aktiv næringspolitikk da. Regjeringen holder på det med tingene og tingene der også. Ja, de gjør det. Er det havvind på Lindesnes, er det det? Så, ja. Vi skal ha noe strøm fra sjøen, og vi har noe smått små prosjekter der også, og næringen går greit, synes jeg, stabilt, og så får du så det sa jeg jo i sted, at jeg signerte akkurat en kontrakt med 27 arbeidere som skal jobbe neste halvår, og sannsynligvis blir den utvidet også. Og det vil jo, ja, nå blir det 27 arbeidere i stedet for 27 studenter, ikke sant? Så det vil jo bare forplante seg. Så det er en seleksjon for studenter, den blir verre? Også med aktiv næringspolitikk, er jo egentlig det du sier det. Ja, det er de samme boligene, og det hender de setter opp brakkerigger og sånn, men alternativet er jo, brakkerigger er litt cheap til lengden, og alternativet er jo hotell, ikke sant? Og det blir for dyrt for arbeidsgiver over tid, så da skal jo de gjerne inn i boligmarkedet de også da, i perioder der de legger press. Ja, de skal jo rett inn og konkurrere med studentene som får et gitt beløp av lånekassa hver måned, mens her er det bedriften som betaler... Leia, så det er klart at på små steder som i Kristiansand, eller ikke minst Lindesnes, og der det bor 200-300 mennesker, ikke sant, så er det klart at da slår det rett inn i leieprisene. Og bedriftene betaler mer. Jeg får ca. 50% mer fra arbeidere, ikke sant? Som da har arbeidsgiver som betaler. Arbeidsgiver som betaler. Så det er ikke bra det for studentene. Nei, så det bekrefter jo for seg det vi har sagt. Snart er det bare kristne politistudenter. Men snart er det bare arbeidere fra Sør-Korea. Ja, som kommer. De kan leie bort i Norge. Ja. Men juli da, skal du kjøpe noe
nye utleieboliger, eller hva du... Ja, jeg kjøpte med... på forhånd, det var det du hadde mål om eiendom til 100 millioner før du var 30. Nå har du 29, ja. Hva er det? Nei, jeg kjøper egentlig med begge hender om dagen. Litt av grunnen for det er det at jeg kjøpte mye bolig i 3 år, og så var det en uavklaring på utleieregler da. Det ser jeg flere som har innført det tidligere. Gjøvik har hatt det i en del år. Jeg ser jo en del arealplaner rundt forbi Norge hvor de oppdateres med litt nye utleieregler. Mm. Så mens den prosessen holdt på å gå da, ikke sant, så kjøpte jeg ikke på halvannet år. Nå er det landet og avklart, og jeg har fått en del signaler da, hvor politikere og bystyrene har gått inn og godkjent en del boliger som blir en slags skapende presedens da, hva som man kan forvente at de vil ha. Siden det er avklart, så er jeg på kjøpen igjen da. Så, mm. så det du egentlig sier er den største risikoen er den politiske risikoen? Ja, for ja, det du driver med, egentlig med? Ja, den har vært helt enorm. Mm. Det var jo, av mine 53 leietagere, så var det kanskje, altså hadde jeg en begrensning på 3 soverom som de først gikk ut med da, flatt på alle boliger. Altså har du en enebolig på 300 kvadrat, så var det maks 3 leietagere. Så da 100 kvadratmeter per hode da? Ja. Det er jo ganske høy, mye areal. Ja, da bor du fint. Det gjorde ikke en nervostudent i hvert fall, det er sikkert å visst. Nei da, ja. Nei, sånn er det å kjøpe den da. Nå er det avklart. Boligen min har blitt friskmeldt i stor grad, og ja, da er det bare å gi gass og bruke litt høyt krutt på det. Så... Ja, nei, så når du da eiendom til 100 millioner før du er 30? Når er du blitt 30 da? Det er mars neste år. Ja, så du har god tid på seg da. Du har 8 måneder eller noe sånt da, på ni måneder. Ja. Nå hadde jeg 46 millioner i porteføljen i februar, og nå er det vel rundt 80. Så jeg tror det kan gå, men vi får se. Det har vært svarte svaner før altså. Så, ja, vi hørte jo Henning Løvelsen nevnte de svarte svanene. Vi har jo andre svaner da, eller var det ikke? Ja, kriminelle svaner. Ja. Kriminelle svaner. Og vi har jo, altså sånn, vi har ikke snakket om det enda da, men vi har den her pakka som skal drøftes i øst på utleieregler og det også kan jo... Så du ser med, hva skal du si, skrekk og gru med det med reviderte budsjettavtalen med SV? Ja, nå har ikke jeg oversikt over alle tingene de skal snakke om der, men det ene er jo hvor lenge de skal bo der. Ja, det er jo å øke minstetiden fra 3 til 5 år blant annet, og så er det jo da... Vi har jo kalt det en de facto innføring av husleieregulering i Norge, fordi at du får det ligger en begrensning på å kunne justere etter markedsutviklingen etter 3 år. Ja, så økes den til 5 år, eller kan du aldri justere til gjengsleie da? Nei, jeg husker ikke alle detaljene i det, men det er jo ikke markedspris du kan justere til. Det er jo en sånn gjengsleie, og hvis da markedet skulle utvikle seg veldig sterkt, så er det en form for husleieregulering. Mm. Så det er jo vår vurdering av dette forslaget, er jo at dette vil påvirke både utleiers regnestykker og hva slags vurderinger, risikovurderinger de gjør, men også hvordan bankene vil tenke. Mm. Ja. Så at du kan se for deg at hvis det der blir en realitet, så vil det endre antagelig finansieringssituasjonen noe. Ja, og min teori her, det er jo det, altså det er svært mange av utleieboligene i Norge som eier privatpersoner mye mer. Nei, det er 70% av leiemarkedet, er altså småskala privat utleier, enten da sekundærbolig eller altså sokkel, altså andel av egenbolig. Ja, og det skiller seg veldig fra resten av verden. Det skiller seg veldig fra, i hvert fall fra Europa, jeg vet ikke hvordan resten av verden er, men i hvert fall fra Europa og USA, så er det veldig forskjellig. Ja. Mm. Og disse reglene her er jo ekstra ille for disse. Si at du har kjøpt en bolig, kanskje barna dine skal bo der om 3 år. Nå sier jo, hvis du får disse regelverkene, så ja, du kan ikke det. Det er jo det som er jo den juridiske problemet med det forslaget, at det oppstår veldig mange situasjoner du kan tenke deg hvor dette vil være veldig rart. Mm. Ikke sant? For eksempel, altså, du skal bo i utlandet og jobbe i 2 år. Nei, du må jobbe leie til minimum 3 år. Ikke sant? Så dette her er jo en litt sånn juridisk hengemyr. Så, og det er jo antagelig det som, i hvert fall min take på det, er det at vi vet jo at kommunaldepartementet som ansvar for dette, det er ikke det raskeste departementet. Nei. Så de vil jo antagelig bruke ganske mye tid på å finne ut om hvordan de skal formulere jussen her. Ja. Så før du vet hvordan, så er det en ny regjering. Og da blir det kanskje bare i skuffen. Så. Hvem vet? Nei, vi får se. Men det er nok en ting du legger på den vektskåla. Det er det fint. Og går risikoen opp, så du må leieprisen opp. Ikke sant? Det her er bare balanse. Skal du gi mer rett til leietager? Ok, isolert sett. Mm. Jobber vi i et vakuum her, ikke sant? Lukket system, så helt topp det. Men altså, veien til et indeksfond blir kortere for en investor, ikke sant? De har jo kalkulator, og de forstår jo risiko.
Ja. Vemund har jo noe utleiebolig selv. Hva tenker du? Skal du selge, eller skal du kjøpe, eller skal vi... Nei, nå har jeg liksom... Eller skal du bli? Stay or go. Yeah. Stay or go. Nei, i utgangspunktet ser jo dette en litt sånn langsiktig plan om å kanskje ha noe der man opprinnelig er fra, da. Men, nei, man må jo gjøre sine vurderinger. Det er klart at alle sånne ytre faktorer vil jo være med på, som nå blir jo en veldig sånn privat investor, da, hvis man kan kalle meg det, med en bolig, da. Men man blir jo usikker når politikere kommer med fra venstre og høyre, og de skyter, og det virker ikke alltid like gjennomtenkt, da. Så er det klart at ja, skal du gå fra minimum 3 til 5 år, er det sånn, må alle begynne da å ta master, ingen får lov til å ta bachelor som student, altså sånn, det blir mye... Men det er en utilsiktet konsekvens av det, men jeg kan jo si opp, kan ikke det? Sånn, det er vel ikke lov med noen bindingstil eller noen ting lenger, så leietaget kan si opp veldig raskt, kan ikke det? Ubestemt, ja. Tidsubestemt er jo det som er begrepet, ja. Ja. Men det som er jo, og det er jo det at når det gjelder det forslaget der, det er jo det at i Europa og OECD-området så er jo Norge det eneste som på en måte går denne retningen. Ja. De aller fleste har jo mye kortere tidshorisont på leiekontrakten i lovverket. Så det er jo veldig rart, og det andre er jo det, hva skal jeg si, fleksibiliteten, det vet vel du alt om antagelig. Altså, jeg vet hvor høy turnover du er, men jeg vil anta at den er ganske høy. Ja, den er ganske høy, og den er størst i, altså på slutten av semester og før neste studiestart da. Mm. Så jeg prøver å prioritere folk som jeg vet skal studere, som har kommet inn, og hvis ikke de har kommet inn, så gir jeg en option på det. Men jeg vil jo på en måte unngå de som, ja, som skal bo der i 2 måneder, og så står jeg med et tomt rom i veldig lav sesong da. Mm. Så det blir en veldig stor risiko for meg da. Hvis ja, nå tenker jeg jo litt lenger enn det da, men altså, det er klart, de færreste vil kanskje bo der 3 år, eller ja, sånn, 5 år. Ja, ja, altså, ja. Horisonten deres er gjerne 1 eller 2. Svært få. Altså, ja. De aller fleste, de kommer til en ny by, de finner kanskje venngjengen på studiet, så vil de flytte sammen med de, kanskje de flytter sammen med damer når de kommer til byen, kanskje blir slutt, eller de finner en dame, eller de... Ja, får du håpe det da, så det blir noe liksom befolkningsvekst? Ja, det må vi jo, det har vi ikke kommet inn på enda. Det er noe vi sliter med også, er det ikke? Ja, det er også et ansvar vi har. Ja, vi får, ja. Dere må sette i gang, dere har kanskje ikke reprodusert seg enda, så... Ikke enda. Og levere barnet. Ja. Ja, det er mange på en måte ingredienser du kan ta inn i denne boligdebatten. Ja, det er jo helt åpenbart en del av ingrediensene. Altså... Ja, absolutt, og det har vel ikke truffet sånn helt spiggeren på huet enda, som er enda flere faktorer. Så... Nei, men det er jo bare å se til Japan da. Altså, Japan ligger jo egentlig litt sånn foran Europa når det gjelder den demografiske utviklingen. Mm. For der har jo fødselsraten vært veldig lave lenge. Mm. Og befolkningen i Japan, det faller, altså, jeg pleier å følge med, for det faller så mye at det er helt vilt. Ja. Du snakker de siste 10 årene, tror jeg befolkningen i Japan har falt 7-8 millioner mennesker. Så det peaket for sånn 8-10 år siden, roughly. Og nå frem mot 2040, er det vel, så skal altså befolkningen falle med 40%. Ja. Så, ikke sant? Så det er ganske, demografi er en ganske sånn eksakt vitenskap da, for å si det sånn. Ja. Så med en gang fødselsraten faller ned på det nivået den er på i Norge nå, som vi har vært på i Europa lenge, så vil befolkningen falle mye. Ja. Nå er vi på 1,4. Ja. Fødselsraten. Men befolkningsveksten er jo høy fordi at vi har innvandring. Ja. Så. Men hvis vi strammes litt til der og blir slutt på krigen i Ukraina, ikke sant? Kanskje noen går tilbake igjen. Antagelig blir ikke det slutt på det, men først. Så... Ja. Så men, nei, men altså bare sånn raskt regnestykke med 1,4 fødselsrate da, på en måte uten mye innvendring, så er vi vel halvert på 53 år, tror jeg. Og på bare 300 år, så er vi nede i 50 000 mennesker i Norge, ja. Hvis vi holder oss på dette. Så altså, da vi vokste opp, da jeg gikk på skolen, så snakket vi alle, og verden blir overbefolket, men det er jo ikke en realitet i det hele tatt, for den globale befolkningen vil falle ganske mye i vår levetid, antagelig. Ja. Så Kina er jo da stor driveren på det, så... Da kommer du til å ha noen ledige rom. Ja, det blir ledige rom, da. Nei, det er klart, Norge er jo annerledes land. Ser du på Østeuropa, eller Polen, de landene der, og Italia, så er, og Spania, unnskyld, så er jo altså befolkningsveksten eksepsjonelt lav. Mm. Ikke sant? Så det, vi kommer jo etter, med mindre man da setter i gang. Og flere får 3 barn. Ja. Kan ikke du ta ansvar ved munnen? Nei, dere er jo en unge. Du er ikke 30 engang, så... Men hvis vi skal tippe litt på juli, da. Altså, hvor skal vi? Litt grann ned, kanskje? Jeg tror jo litt grann ned. Ja. Men i motsetning til juni, så er jo ofte juli en måned med... Veldig lavt volym, da. Ja. Og det er jo disse tingene som slår ut, da. Så, men ja, historisk sett så skal vi vel sikkert bitte grann ned, da. Mhm. Men i august så skal det opp igjen da. Ja, det tror jeg, absolutt. Og september kanskje også litt igjen. Ja, dette har jo også noe å si med at, altså,
vi meglere legger jo ofte ut de gode boligene i januar, februar, mai, juni, august, september. Det er da du selger din kremeiendom. Ja. Du venter ikke til november og tenker, nå skal jeg selge den der flotte hagen min, ikke sant? Mm. Så dette henger også sammen med at i de periodene så legges ofte ut de gode, flotte eiendommene da. Men jeg kjøpte jo hus, og det var i februar. Ja? Altså, så du kjøpte skikkelig katta i sekken? Nei, det var på ingen som helst måte, men det var jo da... Det var jo mye folk på visning på det huset, men jeg tror det var lurt. Ja. Ja, er det ikke flere som liksom burde tenke litt sånn motstrøms i boligmarkedet egentlig? Det var dødsbo, altså. Ja, jo, absolutt. Jeg har solgt mye eneboliger i både januar, februar, mars og for så vidt oktober, november og desember også. Og det er jo... Det er jo ofte mindre konkurranse. Tilbud etter spørsmål, det lærte du faktisk til og med i fadderuka på Beida før du hadde begynt på studiet, så skjønte du... Men burde man ikke lært det på fadderuka på barneskolen? Det kan godt være at tilbud etter spørsmål henger sammen. Ja. Nei, barna mine har sånn fadderuke på skolen. Ja, sånn er det. Jeg skal Nei, så det er klart at de som går mot strøms og i tillegg har et godt objekt, da kan du jo oppleve at du får skikkelig trøkk. Mm. Du kan det. Ja, det er jo spennende da med inflasjonen her også, og renta. Du tenker makrodriveren er liksom X-faktoren her egentlig, eller? Ja, vi må jo ikke ha rentenedgang, vi må jo bare ha tro på rentenedgang, ikke sant? Ja. Det er jo forventningen, ja. Og det svinger fort, begynner avisen å skrive om på en måte lav inflasjon, og at nå skal renta ned på sikt. Sånn, og Koppi er jo på 3% nå, da. Så, ja. Han er på 3%, og vi trenger ikke å ha rentenedgang, vi trenger bare å tro på det. Og den tror jeg kan være litt sånn X-faktor også. Folk kan begynne å by opp kun på det. Så. Ja, det er jo liksom med boligprisene. Om de stiger eller faller med 0,5% har ikke så mye å si, nei. Nei, ikke for mann i gata. Men det er jo psykologien i det. At oi, eksepsjonelt, eller ikke eksepsjonelt, men en sterk juni måned. Ja, da dytter du det inn i et ofte litt. Det er summen av hele første halvåret vært veldig sterk. Ja. Men vår tid er ute. Dette gikk jo unna, som det alltid gjør. Hjertelig takk, Morten Mosvold og Jørgensen. Strålende levert, og Vemund Torkelsen. Hjertelig bra levert. Og jeg var Erik Lundesgaard, programleder her i Boligbobla. Vi er tilbake med nye episoder av Boligbobla, noen nøyaktig en måned, da vi kommer med boligprisene selvfølgelig for juli. Så hjertelig takk for denne gang. Selv takk. Takk, takk. Bubble, bubble, burst.